God morgen alle sammen. Velkommen til dette frokostmøte med mat for både mage og hjerne. Vi er egentlig en utvidet gruppe. Det er Polyteknisk forening, og så er det Bioteknologinemnda, og så er det Naturviterne, som nå sammen setter bærekraft på agendaen. Vi mener at våre barn er de som kommer til å virkelig sette tennene i våre synder. Og det må vi da selvfølgelig prøve å gjøre noe med, nemlig med ikke bare å snakke, men å få det et hakk videre, nemlig om hvordan vi operasjonaliserer ordet bærekraft. Og for å gjøre det så har vi tenkt til å få med oss noen av de som virkelig jobber med det på en veldig profesjonell måte, fordi at dette ordet er vi veldig glad i. Vi mener at det må ha et innhold, og da kan vi ikke tenke oss noen bedre måte å starte dagen på enn å introdusere for dere Karsten Jevle fra Selskapet for Norges Vel med et godt eksempel. Ja, det nytter. Karsten, the floor is yours. Takk skal du ha. Ja, mitt navn er Karsten Jevle, kommer fra Norges Vel. Vi jobber da med både nasjonale prosjekter og internasjonale prosjekter. Som dere kjenner til som konsumenter, så er det en hel masse verdikjeder der ute som dere ikke tenker på et øyeblikk i løpet av dagen, men som er nødt til å restruktureres og gjøres noe med for at man skal få en mer bærekraftig vei fremover. Og en av de elementene som Norges Vel har jobbet med, det er å se hvordan kan vi bidra til at bedrifter får mer miljøvennlige og bedre verdikjeder. Og jeg skal ta frem et eksempel da, hvor vi har jobbet sammen med den lille nøttefabrikken, som er da eid av et selskap som heter, eller et familieeid selskap som heter Brynildgruppen. Så den lille nøttefabrikken, de er spesialister på nøtter, det er det de kan, det er det de vil drive med, ikke noe annet. Men det gjør at de har en 7, 8, 9, 10 forskjellige verdikjeder med nøtter som kommer fra forskjellige steder rundt omkring i hele verden. Dette eksempelet er fra Mosambik, og det gjelder da cashew. Cashewnøtten er en liten nøtt som dere kjenner til, som vanligvis ikke identifiseres noe sted på posen. Så det er bare et generisk produkt som kommer et eller annet sted fra. Og det skjønner jeg veldig godt at de har gjort, fordi den kommer fra forskjellige steder rundt omkring i Afrika, transporteres til India og Vietnam for prosessering, og så kommer den tilbake til Europa og skippes rundt mange, mange ganger før den kommer til den posen du finner i ICA eller hvor som helst. Så verdikjeder er viktig når man tenker på bærekraft, for vi kommer ikke til å slutte å spise nøtter, så vi er nødt til å jobbe med de verdikjedene som er der ute, og se hvordan kan de bli mer effektive, og hvordan kan de bruke de waste streams, og hvordan kan bruke de avfallsressursene som kommer ut av et produkt til bærekraftig utvikling. Mosambik er et land like langt som Norge, og cirka dobbelt så stort. 25 millioner mennesker, cirka 30 millioner cashewtrær som ligger i et belte langs hele kysten, og vi jobber da i Nampula-regionen, som er da den største regionen for cashew i Mosambik. Det norske markedet trenger cashew fra eksempelvis tre fabrikker med 3 000 til 4 000 ansatte. Det er det norske cashew-markedet. Hvert eneste år så må det jobbe 3 000 til 4 000 mennesker i Mosambik eller andre land for å serve bare lille Norge med cashew. Den lille nøttefabrikken, hvis man brukte det cases og deres volymer, så er det cirka 1000 mennesker, forenklet sagt, som jobber da kun i fabrikkene som prosesserer cashew, altså rett og slett knekker nøtta og tar den frem til å bli en helt hvit, fin nøtt, sånn som dere kjenner den i butikken. Bærekraft i cashewproduksjon ligger jo i at dette er trær. Man kan velge å ha eukalyptus og hente inn CO2-kvoter på det, men man kan like godt ha de trærne som produktive frukt- eller nøttetrær. Så siden halvparten av alle cashewtrærne i Mosambik er tilnærmet døde, altså i produksjonsøyemed, så er de døde. De produserer ikke nøtter. Så
man trenger en helt en stor reform av hvordan bønder ser på cashew. Og den måten som jeg tror på at man har langsiktige avtaler med hele i hele verdikjeden, slik at ansvarlige selskaper sånn som den lille nøttefabrikken gjør langsiktige kontrakter med bønder og prosessledde, slik at man kan skape motivasjon til å hente frem den skogen igjen og få den produktiv. Da tar den vare på jorden bedre, da binder den CO2, og da produserer den et bærekraftig produkt i det landet som cashewen hører hjemme. Så det er en av de måtene man kan se på en cashew-verdikjede. Vanligvis en standard nøtteprodusent vil kjøpe de nøttene i Singapore, kjøpe de i Rotterdam, uten en eneste tanke på hva som ligger bak, om de kommer fra Vietnam, eller om de kommer fra Kina, eller om de kommer fra hvor som helst. Så det er egentlig reformen som vi som konsumenter og vi som Norges Vel kan bidra til at den type verdikjede kommer på plass. Da blir det mer bærekraftig, og vi kan fortsette å spise et godt produkt. Så et eksempel som man ikke tenker på, når cashewen høstes fra bakken, den høstes ikke fra trærne, man plukker den fra bakken når den har falt ned, så er det 80% biomasse. 20% nøtt, 80% biomasse. På toppen av den nøtten, som gir bare en avkastning på de 20%, så er det et stort eple på toppen. Det eplet er jo da større enn nøtten, og brukes ikke. Man kunne ha laget bioetanol av den frukten, eller man kunne ha laget en næringsrik saft av den, fordi den inneholder 6 ganger så mye C-vitamin som appelsiner. Så man kunne ha laget noe av den, men verdikjeden er ikke tilpasset, eller man har ikke tatt tilstrekkelig interesse i verdikjedene til å faktisk utnytte hele bredden av det som kommer fra denne skogen av cashewtrær i Mosambik. Og slik vil det være tilsvarende andre steder i verden hvor cashew vokser. Så det å bygge opp kompetanse og kunnskap i disse verdikjedene for å se hvordan kan man utnytte disse forskjellige spin-offene på en bærekraftig måte, det er etter mitt syn veien å gå for å jobbe mer med bærekraftige produkter. Dette er da et eksempel, man ser det ikke sånn fryktelig godt, men det ser nesten ut som en paprika. Det eple som på cashewen ser nesten ut som en paprika, og så sitter på en måte nøtten under i et knallhardt skall. For dere som husker knekking av nøtter til jul, så sitter den sånn som den brasilnøtten som man aldri klarte å få hel. Sånn sitter den i skallet. Det er for oss over 40, så husker vi det. Så det er en av måtene man kan gå inn i verdikjeder og se på hvordan kan man restrukturere og utnytte de ressursene som faktisk finnes i de verdikjedene. Og det vil man aldri kunne komme frem til hvis man bare høster konteinere fra Rotterdam. Cashew er en hjørnesteinsvare i Mosambik. Det er 2 millioner bønder som har cashew-inntekter ved siden av sine vanlige landbruksinntekter. Og siden de har høy verdi, bruker veldig lite bekjempningsmidler eller andre kjemikalier, så er hele denne skogen praktisk talt økologisk, selv om den ikke er sertifisert som økologisk. Så om det er 5 eller 10% av de trærne som blir sprayet med et relativt ufarlig stoff i blomstringsperioden, så gjør det at det er en bærekraftig verdikjede i den forstand. Så dette er da resultatet av 3 års arbeid. For det er ingenting som skjer over natten. Det er å få merket cashew fra et opprinnelsesland.
For da tar de som ansvarlig for det brandet, da tar de et ansvar lenger ned i verdikjeden. Når de bare sier cashew, så betyr det at de ikke villige til å se på ansvaret som lenger bak i verdikjeden. Når de sier at det cashew fra Nampula, Mosambik, så vet man at da har man undersøkt hvor det de nøttene kommer fra, hva det vi nødt til å gjøre i den verdikjeden for at vi skal kunne, altså da ser vi som selskap, altså Bryne-gruppen vil se på det på denne måten, hva det vi nødt til å gjøre lokalt for at den verdikjeden skal kunne skinne på samme måten som de ønsker at sine produkter skinner i butikken. Så da det som på en måte, resultatet. Og det vakre jo da at cashewen den lille nøttefabrikkens viktigste nøtt, både i volym og i verdi. Så den fronter jo hele kampanjen, eller hele serien av nøtter fra hele verden. Og det gjør at vi setter afrikansk handel på dagsorden på en veldig flott måte. Og det handel som man nødt til å stimulere opp. Og vi må skape gode, trygge, bærekraftige arbeidsplasser i de landene som har stor produksjon av de naturlige varene som vi ønsker å fortsette å bruke. Vi kommer ikke så regner med at tiden min løper veldig fort. Så jeg kan si bare en bitte liten sak om den energien, siden 80% av biomassen til cashewnøtten nesten som et slags trevirke, for det jo da et skall. Så energiinnholdet i det skallet like høyt som i kull som man graver ut på Svalbard og alle mulige andre steder rundt omkring i verden. Så man kan benytte seg av den energien, tilbakeføre det enten som elektrisitet eller varme inn i prosesser, og drive cashewfabrikkene, all den energien som trengs for å drive en prosess, fra cashewskallet. Og det den fremtidige måten som kommer til å bli realisert i Mosambik, sammen med de to fabrikkene vår partner har i Mosambik. Så det betyr at ikke bare går fabrikken på sin egen fornybar energi, men overskuddsenergien tilstrekkelig bare fra den ene fabrikken til å kjøre 20, 25, kanskje til og med 30 små desentraliserte elektrisitetsanlegg i det lokale i provinsen. Så det betyr at kanskje 30, 40, 50, 60 000 mennesker kan få elektrisitet bare på grunn av skallet i den ene fabrikken. Og dette da noe vi har investert ganske mye i for å se hvordan kan vi generere varme og elektrisitet fra denne biomassen som i dag bare brennes i bakgården til fabrikkene. Så det er veldig mange elementer som kommer inn i en verdikjede, og Norges Vel jobber aktivt med å se hvordan kan vi som en aktør, en samarbeidspartner, hvordan kan vi jobbe sammen med norske bedrifter for å få deres verdikjeder bedre i tråd med de bærekraftsmålene som vi har satt, som vi alle egentlig ønsker skal settes for bedrifter. Takk for meg. Jeg regner med at min tid ute og vel så det. Tusen takk for et så informativt innlegg. Da ser vi jo et godt eksempel da, på hvordan vi, når vi kommer i butikken med hjelp av våre armer og ben, faktisk kan bidra til å stemme på hva slags utvikling vi vil ha ved å være bevisste forbrukere. Skal vi bare åpne for noen få spørsmål direkte til deg? Det noen som har spørsmål helt konkret til presentasjonen før vi går videre til neste taler? Der har vi to. Hey, ikke Mosambik en partner i den Grow Africa eller African Alliance eller den nye greia med Bill Gates og sånn?
Altså, hvordan ser de på deres prosjekt? Ser det som en mulighet for dem, eller? Ja, de kjenner nok ikke til vårt prosjekt. Men vi jobber sammen med... Er den på? Ja. Men vi jobber sammen med andre partnere lokalt, som også investerer i cash-verdikjeden. Men slik som det akkurat i dag, så vil jeg nok påstå at vi har kommet veldig langt i den tankegangen om hvordan man skal utnytte ressursene som i denne verdikjeden. Så vi prøver å lære fra alle mulige steder, men det arbeidet som har blitt gjort av Gates, som jeg har sett i forhold til denne liksom, verdikjeden, har vært mer på et overordnet nivå, og ikke ned til liksom, prosessornivå eller til nivå hos bonden. Så, Ja, jeg lurte på om du kunne si litt om hvordan dere ivaretar det sosiale aspektet ved bærekraftighetsbegrepet. Altså, du nevnte at det skaper arbeidsplasser, men hvordan jobber dere med arbeidsvilkår på andre måter? Ja, arbeidsvilkår er jo en utfordring i Mosambik. I de to fabrikkene da, som er kvalifisert gjennom dette programmet og som leverer til Brynegruppen og til den lille nøttefabrikken, Så er det i vår målstokk, altså i går var jeg i Brynegruppen sin fabrikk som prosesserer 3500 tonn med 25 arbeidstakere, mens de to fabrikkene i Mosambik har 2000 ansatte og prosesserer halvparten. Så forholdene er utrolig forskjellige, og cashew når den knekkes, så er det egentlig en litt grisete operasjon, for det kommer ut en olje som sitter i skallet. 20% av det skallet er en olje som er jeg håper å si skikkelig ekkel å ha på fingrene. Så når man går gjennom en cashewfabrikk, så er den helt sort, og så blir den lysere og lysere og lysere og lysere og lysere etter hvert som produktet blir renere og renere. Og så arbeidsvilkårene ser jo egentlig litt røffe ut, for å si det forsiktig, i hvert fall i startfasen av den. Men arbeidsvilkårene i den forstand at de har et fast arbeid 11 måneder i året. Fabrikken er stengt en måned, og de har en kontrakt, og de har tilsyn i den forstand at det er kunder som kommer på besøk, etc. Så det er utifra mosambikanske forhold, så er det relativt gode arbeidsforhold, både for mennene som knekker og for kvinnene som sorterer. Men det er ikke sammenlignbart med en robotisert norsk fabrikk med helt hvite gulv. Takk for det.